At det finnes grevlinger midt i Oslo sentrum overrasker ikke. Men at en velger å ta seg en joggetur midt på lyse dagen er heller uvanlig. Heldigvis valgte den etter hvert fortauene framfor gata, som folk flest. Det er ikke godt å si i hvilket ærend den var i, men den gikk relativt målrettet mot Akerselva. Kanskje ville den bare sjekke om elva fortsatt var der. For så fort den kom fram, vendte den snuten hjemover igjen. Og hvis det var oppmerksomhet den var ute etter, fikk den i hvert fall nok av det. Mer enn nok, kanskje.